Hei, tanken min med denne filmen flere funksjonaliteter. Det ene, det at jeg har lest en artikkel, Notes on Note-Taking, Review and Research on Insight for Student and Instructors. En artikkel av Michael Friedman fra Harvard, som skrevet i 2014. Samtidig som jeg går gjennom innholdet i denne artikkelen, så har jeg tenkt å vise deg noe om hvordan jeg tar notater selv i notatprogrammet OneNote. Det jeg har gjort, jeg har gått på Sett inn, og så har jeg gått på Filutskrift, og så har jeg satt inn denne artikkelen inn i OneNote. Akkurat på samme måten som jeg kan gjøre dette med en PowerPoint, så jeg setter inn den, og så får jeg PowerPoint-slidene nedover på venstre side, sånn som artikkelen her, og så fører jeg mine egne bearbeidede notater til høyre. Det jeg vanligvis ville gjort, det at jeg ville gått på Sett inn, og så ville jeg gått på Spill inn video, og så ville jeg lagt denne videofila der jeg forteller til meg selv hva jeg har lært øverst til høyre. Det mitt beste studietipp som regel, det å self-explanation, det å forklare til deg selv hva du har lært. Men nå skal jeg vise en praksis som jeg ofte har, det nemlig at jeg går gjennom artikkelen etterpå, og så forteller jeg høyt til meg selv hva jeg har lært. For ordens skyld, nå har jeg akkurat lest artikkelen, ført notater, og så har jeg ikke gått gjennom dette på for å vise dette så autentisk som mulig. Nå velger jeg å gå over i storskjerm når jeg skal jobbe meg gjennom denne artikkelen, som en relativt lang artikkel, og som en research review, altså man går gjennom tidligere forskning innenfor hva lurt i forhold til notater. Nå skal jeg prøve å fortelle høyt både til deg og til meg, og meg spesielt for min egen læring. Hva det jeg lærte av denne artikkelen, og hva som var viktig i den. Og da går jeg nedover, og her kommer det i starten av artikkelen, så kommer det en del tips til hva man skal tenke på, og man deler det inn mellom hva som for studenter og for instruktører, lærere. Og hvis vi går først på studenter da, så skal jeg prøve å oversette til norsk i stedet for å lese på engelsk, som jeg som dyslektiker ganske dårlig på. Og det første tipset, det å ikke skrive alt. Det vil si at hvis du prøver å skrive alt læreren sier, så klarer du ikke å få kognitiv kapasitet, altså kunnskap, til å faktisk høre og bearbeide det foreleseren sier. Og så en liten digresjon for meg. Nå kommer det snart ny teknologi i OneNote, det programmet jeg bruker nå, som kan ha en funksjonalitet der du får alt læreren sier i løpet av forelesningen transkribert inn i OneNote, oppe til høyre, og da slipper du på en måte i hvert fall skrive ned det læreren sier. Og hvis du da i tillegg har PowerPoint-presentasjonen, så kan du bruke mer tid til å høre på og bearbeide det læreren sier. Så det neste punktet her, nummer to, og det se på notatene samme dag. Det som jeg ofte bruker eksempel på, skal vise lengre nede på The Forgetting Curve, at det veldig viktig at repetisjonen av fagstoffet, den må skje så raskt som mulig, for jo lengre tid det går, jo mer glemmer du. Og så kanskje til det viktigste punktet som jeg drar ut av dette her, som jeg har blitt veldig opptatt av selv, nemlig det testing-effekt. Det at det å lese og teste seg selv, eller teste sammen med andre, såpass mye mer fornuftig enn å lese gjentatte ganger. Hvis du leser for eksempel stoffet tre ganger, så lærer du det mye dårligere enn hvis du leser stoffet og stiller spørsmål til deg selv. Så kommer jo en ting som jeg veldig opptatt av, nemlig håndskriftnotater eller tastaturnotater. Og jeg har med vilje valgt å skrive tastaturnotater, fordi at denne artikkelen har skrevet i 2014. Og den kommer på en måte ikke inn på den muligheten som jeg holder på med nå, nemlig dette med multimedianotater som jeg personlig har veldig troa på, for å komme raskt tilbake senere hvis du skal repetere dette her. Og det jo viktig i forhold til det med notater her, det sier at det viktig med repetisjon over flere ganger. Så hva sier denne artikkelen da? Nå skal jeg ikke prøve å bli farvet av hva jeg mener selv. Jo, den sier at håndskriftsnotater, at på en måte digitale notater, det bra det. Spesielt fordi det går raskere. Men du får et problem i forhold til det at du får flere
distraksjoner, altså ting som forstyrrer deg i prosessen. For eksempel meldinger som kommer opp på skjermen og så videre. Jeg skal komme tilbake til mer med det etter hvert. Så har vi det som jeg har kalles for double curse, altså fra Krüger-Dunning-effekten, nemlig det at studenter ofte overvurderer egen kunnskap. Og det dette punktet som jeg føler forfatteren prøver å si, det at når du hører ting i timen, så kan det bli veldig lett å si at du tror du kan dette her. Og derfor så skrur du ned tempo på notatene, for du overvurderer egne kunnskaper, og det gjør studentene veldig ofte. Så tipset her egentlig, fordi om det høres lett ut i timen, ta notatene likevel, for når du sitter her på egenhånd etterpå, så kan det bli vanskelig å gjenskape disse kunnskapene. Så, bare for ordens skyld, jeg leser jo kun mine egne notater her, jeg leser ikke det borte til venstre, men jeg har med det for dere andre sin del. Jeg prøver å forklare dette høyt nå i forhold til hva jeg ser av de korte egne notatene jeg har. Så for lærerne, instruktørene, hva skal de tenke på for å tilrettelegge på best mulig måte, slik at studentene skal kunne ta notater på best mulig måte? Da må man forklare policyen for notattaking veldig tidlig i studiet. Altså, fortell litt om hvordan man legger det opp. Velger man for eksempel å gi fra seg PowerPointen på forhånd? Det en veldig viktig greie. Tillater man at laptopene får være åpne og ta notater? Jeg mener at det ikke et valg i dag. Det kan du ikke styre på en måte, selv om noen mener det. Nå kom litt for mye av mine egne meninger inn igjen. Men det som viktig fra artikkelen, det at policy fortell hvordan rutinene kommer til å være, slik at studentene kan legge opp notatene sine etter det. Så neste punkt, førstoff til lesing. Man sier at personlig så har jeg en tendens til å gi fra meg presentasjonen like før jeg skal holde presentasjonen, for jeg jobber veldig tett med en frem til jeg skal holde et foredrag. Men her sier man egentlig at det veldig lurt å gi studenten den etter forrige time, hvis du klarer å være så forberedt. For da kan de bruke presentasjonen som, eller notater som et utgangspunkt for å lære seg stoffet, såkalt førlesing, før du kommer til undervisning. Statistikk sier oss, når jeg på siden av bruker min egen kunnskap, statistikk sier oss at veldig liten del av studentene faktisk gjør det. Så jeg skriver her, men skjer det? Og så sier man også at man ikke må gi for mye stoff, for da tror kanskje studenten at den har all informasjonen og dropper og går til undervisning. Ja, der jeg jo litt uenig personlig igjen da, for jeg tenker at hva det viktigste at studentene møter opp i forelesning, eller at studenten lærer? Hvis studentene på en måte velger å tilegne seg dette på egenhånd, så må det være studentens valg. Studentene ikke der for å tilfredsstille meg som lærer og være det stedet i undervisningen min. Det viktigste at studenten lærer. Det var subjektiv kommentar igjen. Vi går videre til neste punktet. Oppfordrer studentene å skrive notat i eget språk, og jeg skriver å ikke kopiere ditt språk. Det handler om at du skal prøve å få i gang kognitive prosesser i hodet med notatene. Det vil si at hvis de bare kopierer det du sier, så bearbeider de ikke så mye. Da blir det bare en sånn hjernedød transkriberingsaktivitet. Men i det øyeblikket de skriver med sine egne ord, så de i gang med å bearbeide denne prosessen. Og så det siste punktet, skjematenkning. Altså det viktige for studentene, og det viktige jobben til læreren scaffolding, og på en måte hjelpe studentene å sette den nye kompetansen i et skjema, altså eller i rute det opp mot tidligere kunnskap, slik at de kan klare å koble tidligere kunnskap mot den nye kunnskapen som de får nå, og koble dette sammen til kunnskap og læring. Og det på en måte noe jobben til oss som lærere, å koble dette her. For det nemlig veldig vanskelig å lære et stoff hvis man ikke har noen relasjon til dette fra før. Jeg pleier å bruke eksempel med når jeg skulle lære meg kroppsdeler, altså muskler og skelettdeler på latin. Kjempevanskelig og skulle lære seg det fra notater, når jeg på en måte ikke engang klarte å lage ordbildene av de latinske ordene, for jeg hadde ikke noen referanse tidligere til latin.
Så dette her tipset jo egentlig kanskje det viktigste takeawayen fra artikkelen. Dette tips til studentene og tips til de som skal forelese. Så det veldig viktig. Den kommer i en litt annen form helt på slutten av artikkelen, som en slags oppsummering. Så dette enda mer kort versjon enn det som kommer i oppsummeringen til slutt i artikkelen. Nå jobber jeg meg nedover, og nå kommer jeg til å prøve å ikke... Dere ser at jeg har mye utklipp her. Det når jeg skal skrive artikler selv eller skrive pensum, så det ofte at jeg har tatt ut deler av pensummet for å kanskje bruke til noe jeg skal publisere. Og det veldig enkelt her. Hvis du går på boka i OneNote, så kan du høyreklikke, og så kan du velge kopiere tekst fra utskrift, og så går du ut ved siden her, så tar du Ctrl V, og så limer du inn den. Og nå tar jeg Ctrl Z, eller for å vise det, så det sånn at ofte så sletter jeg mye av det jeg ikke skal ha. Men her kan jeg på en måte få ut de tingene av den teksten som jeg ønsket å ha, da. Nå tar jeg Ctrl Z, og så tar jeg Ctrl Z en gang til, og så tar jeg det vekk. Det det jeg har gjort her, da. Jeg har kopiert teksten herfra, og så har jeg tatt det som jeg mener viktigst av sitatene og ta med hverandre. Og etter hvert så vil du se at jeg highlightet ord for å se på dette. En annen viktig ting her, det det de sier her i første fotnote, det at veldig mange av disse tipsa og triksene som kommer fra alle disse artiklene dere har lest, det basert på veldig sånn kontrollerte forsøk. Så ute i en ekte virkelighet så sier de at det ikke nødvendigvis at disse forslagene vil fungere i en skikkelig virkelighet, fordi at det har vært for mye sånn laboratorieforsøk-messig i disse undersøkelsene man bygger på. Da. Men vi må jo ha en hypotese på at det faktisk hjelper. Og så begynner jeg å kommentere ting fra pensum som jeg har highlightet. Det det du vanligvis kanskje ville gula ut selv, og så har jeg uthevet enda mer ting som jeg vil si noe mer om, og det at det med at studentene multitasker negativt. Det med at de gjør flere ting, og det gjør de ofte på PC-en. Jeg går innom Facebook, og så slekker i mail og så videre. Disse multitaskingene veldig ødeleggende, både for læring og for notatføring. Så sier de noe om at det lurere å høre og forstå kontra å fortløpende transkribere alt sammen. Riktig nok så det en del type mennesker, og det ligger til grunnlag på hele greia her, at vi mennesker lærer på forskjellige måter, og vi har forskjellige preferanser for læring. Så her går det frem at noen få, de kan, hvis de skal få gjøre før eksamen og få lese gjennom sine egne massetranskriberinger, så gjør de bedre på sånn 30 dager etter posttester enn hva de som har hørt etter og prøvd å bearbeide små notater. Men for de aller fleste prøver mer å høre og forstå enn å prøve å transkribere alt det læreren sier, for da går så mye av, hvis du sier at hjernen en CPU, en datamaskin, så går så mye av CPU-en til faktisk det å skrive, at det veldig lite igjen til det å lære. Skal vi se hva sier jeg for noe her? Studentene sliter med dette å prioritere hva som skal skrive og forstå, fordi at det en multitasking, og i en multitasking så det å høre, skrive, prøve å bearbeide. En av disse aktivitetene må ha hovedfokus. Og det jeg sier, som jeg sa innledningsvis her også, at dette jo forandret nå øyeblikkelig med teknologi, om at du får stemmestyrt skriving på foreleseren, og så får du transkribert hele forelesningen inn i samme notatdokument i OneNote, som du kan søke på etterpå, da vil sannsynligvis færre studenter gå for den måten å prøve å transkribere alt det læreren sier, for han har jo uansett fått lagret dette inne i OneNote. Det synes jeg ikke forviste dere det. Denne tjenesten skulle vært på plass cirka midt i 2020, og når jeg lager denne filmen så det på slutten av 2020, og det enda ikke på plass. Dette skyldes mye at Microsoft prioriterte Teams og sånne ting i koronakrisen. Jeg går videre. Nå har jeg noe gula ut. Og da ser vi hvor sakte det går hvis jeg skal begynne å lese engelsk, så det tror jeg ikke jeg skal gjøre.
Dere kan mer se på det selv. Jeg prøver å holde meg til notatene mine borte til høyre. Og her har det vært den optimale måten for notattaking. Og da har jeg trekt ut tre ting. Det organisering, altså organisere kunnskapen. Og så det dette med å teste deg selv og gå gjennom notatene flere ganger. Og der har jeg valgt å lime inn selv dette bildet av glemselskurven. Dette med at man repeterer flere ganger, og så raskt som mulig, i forhold til at kompetansen, at kunnskapen skal sitte for ettertiden. Så, which is the optimal method of note-taking? Jo, det handler om å organisere notatene, og teste seg selv i forhold til dette, og repetere flere ganger, og så raskt som mulig. Det i hvert fall det jeg tok ut av det. Så kommer det en metode som jeg faktisk kjenner jo igjen fra jeg gikk på barneskolen, men her har man det man kaller Cornell Notes, og jeg valgte å gjøre et skjermutklipp før jeg klikket på den linken der, Cornell Notes, og så fikk jeg fram dette her. Og det handler da om at Cornell Notes, den at du skriver stikkord, temaer, begreper her borte til venstre, og så skriver du en utførende kommentar. Dette trekker artiklet fram som den beste måten å føre notater på, enten den digital eller om den analog. For den blir en sånn der hjelpe deg selv til å teste deg selv. For eksempel å holde over høyresiden eller venstresiden og prøve å fortelle hva dette for noe. Jeg tenker jo med en gang flashcards, og flashcards kommer senere i denne artikkelen, som en veldig lett måte da å overføre dette her til flashcards. Du kan jo faktisk bare, for eksempel hvis du gjør dette digitalt, så kan du klippe det ut, og så kan du ta en brett i den der du ser den streken på skjermen der musa vi nå, og så får du ordet på en siden, og forklaringen som du allerede har skrevet i dine Cornell Notes, den får du veldig lett opp på å trekke og pugge og så videre. Så det trekkes fram her, for Cornell Notes format vurderes som best, det har jeg allerede sagt. Ja, så går jeg videre nedover. Så kommer vi jo til dette her med penn og papir. Det har jeg på en måte summert nederst her, og her trodde jeg det skulle være mer spennende greier. Det de trekker fram da, altså det kommer fram til positive tider, men det som det negative, det distraksjoner. Både for deg selv, det nevnte i stad, at det kommer pop-up-meldinger på skjermen, og du bruker tankerekker og sånt på den måten, men det viser seg også at du forstyrrer andre i nærheten da, i klasserom og auditorier. Det visste jeg ikke fra før. Så det de foreslår som en løsning, fordi at de mener ikke at det noen løsning å tvinge studentene til å lokke laptopene, men at man faktisk kan dele inn klasserommet og auditorium i håndskriftsområdet og PC-notatsområdet, slik at de som ikke vil få distraksjoner for det rundt seg, faktisk får en mulighet til det. Spennende tanke, det må jeg tenke litt mer på. Så multitasking er negativ for notattaking, også for studenter som sitter i nærheten. Fordi at det er igjen dette med forstyrrelser, at man, selv om man gjør det man skal gjøre på skjermen, så blir man forstyrret at man har en nese titt over på sidemannens skjerm. Og selvfølgelig, hvis sidemannen spiller et dataspill, eller hvis den ser på en film, nå begynner jeg å snakke om ting som ikke står i artikkelen, så det selvfølgelig enda større muligheter for distraksjon. Jeg husker spesielt en gang som det var en medstudent som satt og så på skiskyting skrått foran meg, klarte jo ikke å følge med på undervisningen i det hele tatt, for jeg er jo interessert i skiskyting. Multitasking negativ for notattaking, også for de studenter som sitter i nærheten, handler mye om distraksjoner, ja, det har vi sagt nå. Så kommer vi inn på, her sier jeg, det tar for lang tid hvis jeg skal lese her nå, tenker jeg. Jeg har ikke highlightet dette med grønn skrift som det viktigste. Her kommer oppsummeringen min. Takk, Magnus. Så her kommer oppsummeringen negativt.
Tilgang på presentasjonen før forelesning kan føre til at studentene tar mindre notater og skaper mindre koblinger til tidligere kunnskap. Altså det en argumentasjon til hvorfor du ikke skal dele ut presentasjonen på forhånd. Og en annen ting, det at de ikke tar notatene i eget språk og får denne bearbeidelsen som jeg var inne på tidligere. Det på negativt halvdel av i forhold til det som jeg veldig positiv til da, nemlig å dele ut presentasjoner på forhånd. Her kommer det de trekker fram som positivt, at studentene får tilgang til pensum, forelesing før, før forelesningen, skaper oversikt over pensum, altså hvordan læreren organiserer dette i PowerPoint, kan også hjelpe deg til å sortere kunnskapen opp i ditt hode. Så trekker man fram det som jeg har følt på kroppen som dyslektiker. Dette her med å gi disse notatene, det ekstremt nyttig for de som har lærevansker, og mer nyttig for dem enn for andre. Lære studenter å lære nøkkelbegreper og skape koblinger til tidligere kunnskap sagt på positiv halvdel av hvorfor det lurt med digitale notater og dele ut presentasjonene på forhånd. Så kommer vi igjen til distraksjoner. Ulike undervisningsrom har ulike distraksjoner. Og nå vi over på videre forskning. Og der sier man at det nå har kommet inn nye arenaer for distraksjon når du online. At du kanskje får andre og større distraksjoner når du står ansvarlig for å strukturere læringsprosessen din selv hjemme. Kanskje ofte asynkront i forhold til hvordan det var når du satt i forelesningssalen. Prokrastinering og andre forstyrrelser kan bli veldig mye mer til stede og ødelegge for notattakninga, men det sier de jeg forsket veldig lite på når artiklene gitt ut i 2014. Ja, så does the course, har du noe å si med oppbygging av kurset i forhold til dette med å kunne ta notater på en fornuftig måte? Og da har jeg ikke skrevet noe med grønt her, så må jeg lese litt på engelsk. During the review of the notes. Ja, det med å konstruere og skrive sine egne er jo en viktig greie her. Og det å transformere kunnskapen inn til dine egne, lage din egen versjon, oppsummeringer nevner det da spesielt her, av notatene, trekkes som veldig positivt i forhold til å gjøre notatene. Så trekker de igjen fram dette med å føre egne notater, og de trekker igjen fram dette med retrieval, altså gjenskape kunnskap med å teste deg selv. Tester gir studentene feedback, og det en fordel at hjelper å revidere kunnskapen i forhold til tidligere kunnskap. Så det viktigere å teste enn å lese pensum flere ganger, og det har jeg også vært inne om. Dette her det testing-effekt. Bruk tid på å teste i stedet for relesing. Og her så sier man, all through appearing notes into flashcard seems like the obvious reviewing method. Og det jo enig i. Jeg ville absolutt brukt flashcard selv her. Men så trekker de også fram at Cornell Notes selvfølgelig bra. Og så igjen, viktig å repetere samme dag da. Og så det en gjentagende repetisjon av det som står på toppen, bare enda litt mer utfyllende. Jeg tenker at det nesten lettere å se de vi gikk gjennom på toppen, enn at jeg bruker tid på hva studenter skal gjøre, hva lærerne skal gjøre, hva vi gjør her. Og til slutt så kommer det en sak som relativt uinteressant, da artikkelen fra 2014. Og de snakker om teknologier som Lightscribe. Evernote nødvendigvis ikke så gammelt, men det noe annet, og så det Audionote. Så teknologien her helt akterutseilt, og jeg mener jo at styrkene for multimedianotater i OneNote helt overlegne, og
er jo synd at denne, som jeg oppfatter som en veldig god artikkel, faktisk da ikke kommer innom på. Jeg tenker jo det jeg har gjort nå kanskje mitt viktigste måten, self-explanation. Jeg har fortalt både til meg og til deg hva jeg lærte av denne artikkelen. Og jeg ser jo til min skrekk, jeg må si det, jeg har snakket i 25 minutter. Det var da voldsomt lenge. Så hvis du har orket å se hele den filmen, gratulerer til deg. Det var mer ment som et eksempel.